Leksjon 1. Løperekorden. Jeg setter spesifikke mål og sporer fremgangen min ved hjelp av en løpende app. Hvilken app bruker du for å spore løpene dine? Jeg bruker en app som registrerer avstand og tempo. Føler du deg noen gang presset av tallene? Noen ganger presser tallene meg til å forbedre meg. Viser appen kart over rutene dine? Ja, den viser presise ruter og høydeendringer. Sammenligner du resultatene dine med andre brukere? Noen ganger ser jeg ledertavler og ukentlige utfordringer. Har appen endret hvordan du nærmer deg trening? Det har gjort treningen min mer strukturert og målbar. Setter du kortsiktige mål eller langsiktige mål? Jeg lager både kortsiktige milmål og langsiktige løpsmål. Hvor ofte oppdaterer du målene dine? Jeg justerer mål månedlig basert på nyere fremgang. Logger du andre detaljer i tillegg til løp? Jeg registrerer søvn, ernæringsnotater og krysstreningsøkter. Tilbyr appen coaching eller forslag? Appen gir skreddersydde planer og tilbakemeldinger etter løp. Har du noen gang følt deg motløs av en dårlig uke? Jeg følte meg motløs en gang, men jeg gjennomgikk data for å gjenopprette. Hvordan bruker du data for å holde deg motivert? Jeg feirer små forbedringer og setter minibelønninger. Deler du fremgangen din på sosiale medier? Jeg legger ut sporadiske oppdateringer for å holde meg ansvarlig. Har det oppstått noen kontroverser fra å dele data offentlig? Noen brukere bekymrer seg for personvern og stedseksponering. Bekymrer du deg for datasikkerhet med treningsapper? Jeg gjennomgår tillatelser og begrenser det jeg deler. Kan en apps gamification bli usunn? Det kan føre til obsessiv oppførsel hvis det ikke er balansert. Hvordan unngår du å bli obsessiv? Jeg planlegger hviledager og fokuserer på velvære. Løper du noen gang mot selve appen? Jeg satte virtuelle utfordringer for å slå tidligere forestillinger. Hjelper appen deg med å forberede deg på faktiske løp? Det gir tempomål og simulerer løpsinnsats. Har du møtt folk gjennom appen? Jeg koblet meg til en lokal løpegruppe fra appen. Forbedret disse forbindelsene konsistensen din? Å løpe sammen med andre økte ansvarligheten min. Tror du data kan erstatte en trener? Data støtter trening, men en coach gir menneskelig innsikt. Er det en risiko for å stole bare på beregninger? Metrikk kan savne personlige følelser og tretthetssignaler. Hvordan balanserer du å lytte til kroppen din og følge data? Jeg behandler data som veiledning og kroppssignaler som prioritet. Setter du prestasjonsmål som er for høye? Jeg satte en gang et urealistisk tidsmål og ble skadet. Hjalp appen deg med å legge merke til advarselskiltene? Det avslørte plutselige topper i treningsbelastningen som advarte meg. Hvordan endret du planen din etterpå? Jeg reduserte intensiteten og økte restitusjonsøktene. Har sporing forbedret din mentale motstandskraft? Å se fremgang bygger selvtillit og mental styrke. Bruker du appen til å planlegge krysstrening også? Jeg logger sykling og styrketrening for fullstendig balanse. Kan en app forutsi din beste løpsdag?
Det kan estimere ytelse, men kan ikke garantere resultater. Justerer du mål når livet blir travelt? Jeg setter fleksible mål i travle perioder for å holde meg realistisk. Har du fulgt fremgangen over et helt år? Årlige trender viser vekst og hjelper til med fremtidig planlegging. Varsler appen deg om milepæler? Det sender merker og milepælpåminnelser som føles givende. Er du noen gang uenig i appens foreslåtte tempo? Jeg endrer foreslåtte trinn basert på hvordan jeg har det den dagen. Har teknologien endret hvordan samfunnet ser på kondisjon? Det har gjort målbar kondisjon til en vanlig kulturell trend. Er det etiske problemer med selskaper som selger treningsdata? Å selge data uten klart samtykke reiser alvorlige etiske bekymringer. Leser du appens personvernregler nøye? Jeg leser viktige seksjoner og unngår apper med uklar praksis. Hvordan måler du forbedring utover hastighet? Jeg sporer konsistens, restitusjon og skadereduksjon. Har du noen gang brukt appen til å trene for veldedighetsarrangementer? Jeg trente for et veldedighetsløp og økte bevisstheten ved hjelp av appstatistikk. Hjalp appen til å tiltrekke givere eller støttespillere? Visuell fremgang og delte ruter oppmuntrer til donasjoner. Kan intenst fokus på beregninger skade gleden av å løpe? Det kan hvis løperen glemmer hvorfor de begynte å løpe. Hvordan fortsetter du å løpe hyggelig mens du sporer? Jeg blander måldager med gratis, utforskende løp. Bruker du musikk med appen mens du kjører? Jeg bruker spillelister som er tidsbestemt for å matche måltempoet mitt. Har å følge en plan fra appen noen gang ført til kontrovers i grupper? Noen gruppemedlemmer hevder planene er for stive eller konkurransedyktige. Hvordan håndterer du motstridende meninger i løpegruppen din? Vi kommuniserer åpent og er enige om felles regler. Er det press for å prestere når andre kan se statistikken din? Synlig statistikk skaper sosialt press for noen løpere. Tror du åpenhet forbedrer ytelsen? Åpenhet kan motivere, men kan også avle sammenligningsstress. Anbefaler du noen strategier for nye brukere? Begynn med enkle mål og lær app-funksjoner gradvis. Bør nybegynnere fokusere på appen eller på det grunnleggende først? Grunnleggende som riktig form og gradvis økning må komme først. Er det funksjoner som de fleste brukere overser? Mange overser gjenopprettingsberegninger og søvnkorrelasjoner. Tror du fremtidige apper vil bruke mer kunstig intelligens? Avanserte algoritmer vil sannsynligvis tilby mer personlig coaching. Kan AI-anbefalinger noen gang bli for preskriptive? De kan, og det er derfor menneskelig dømmekraft fortsatt er viktig. Hvordan feirer du å nå et stort mål? Jeg planlegger en liten belønning og deler suksessen med venner. Pensjonerer du noen gang et mål etter å ha oppnådd det? Jeg erstatter det med en ny utfordring for å opprettholde momentum. Hva er ditt stolteste fremgangsøyeblikk med appen? Jeg slo en mangeårig personlig rekord ved vedvarende trening. Endret sporing av den rekorden identiteten din som løper? Det minnet meg om at konsistente vaner formet den identiteten. Tror du apper demokratiserer coaching og råd? De gjør veiledning tilgjengelig,
men ikke en fullstendig erstatning for kompetanse. Hva vil du endre med de fleste apper som kjører? Jeg ville forbedre personvernkontroller og dypere gjenopprettingsveiledning. Vil du anbefale sporing til alle språkelever? Sporing hjelper disiplin og gir tydelig språk for fremgang. Hvordan kan elevene bruke løpende data til å øve på engelsk? De kan beskrive treningsøktene sine og skrive fremdriftsjournaler. Er daglig kortskriving om løp nyttig for språkopplæring? Det forsterker ordforrådet og bygger vanlige uttrykk. Ønsker du å løpe sammen med et språklæringstema? Å kombinere løp med muntlig praksis ville være en engasjerende idé. Hvordan vil du strukturere en språkdrevet økt? Korte intervaller med ordforrådsvarsler under gjenoppretting ville fungere. Ville slike økter være trendy på sosiale plattformer? De kan bli virale hvis de blander kondisjon og læring. Kan kontroverser oppstå ved å blande kondisjon med inntektsgenerering? Inntektsgenerering kan fortynne ektheten og utløse kritikk. Hvordan skal skapere forbli ekte mens de tjener på innhold? De bør prioritere verdi og avsløre sponsing tydelig. Planlegger du å lage innhold om appreisen din? Jeg planlegger å dokumentere fremgang ærlig og lære det jeg lærer. Vil du ta med tips til andre engelskelever? Jeg vil inkludere enkle setninger og refleksjonsanvisninger for elever. Tror du korte setninger hjelper forståelsen for elevene? Korte setninger hjelper klarhet og bygger selvtillit gradvis. Har du gjort sporingen din til en leksjonsplan før? Jeg opprettet en gang ukentlige moduler fra treningsloggene mine. Syns elevene at formatet var nyttig? De satte pris på konkrete eksempler og målbare oppgaver. Hva er et kontroversielt tips du kan gi? Jeg kan foreslå å begrense sosial deling for å redusere sammenligningseffekter. Hvorfor skulle det være kontroversielt? Mange skapere er avhengige av deling for vekst og inntekt. Hvordan kan man balansere vekst og privatliv? Bruk aggregerte sammendrag i stedet for eksakte steder. Tror du disiplinert sporing fører til langsiktig suksess? Disiplinert sporing bygger vaner som forsterkes over tid. Hvilket siste råd vil du gi til en ny tracker? Vær tålmodig, fokuser på konsistens og beskytt personvernet ditt. Leksjon 2. Familietradisjoner. God ettermiddag, Anna. Det er en glede å se deg igjen. Hvordan har du hatt det? God ettermiddag, Jan. Jeg har det bra, takk for at du spør. Jeg har vært opptatt med å hjelpe familien min med tradisjonene våre i det siste. Det høres interessant ut. Hva slags tradisjoner har familien din? Vel, en av våre mangeårige tradisjoner innebærer dyp rengjøring av huset hver vår. Rett etter at moren min har renset hovedområdene, får hun faren min, broren min, søsteren min og meg til å hjelpe henne med rengjøringen. Det høres ut som en grundig familieinnsats. Hvilke oppgaver tar dere vanligvis på dere under denne rengjøringsprosessen? Hver person har spesifikke ansvarsområder. Søsteren min fokuserer vanligvis på å organisere stuen, mens broren min tar seg av hagen. Det er godt å høre at alle er involvert. Hva med deg? Hva håndterer du vanligvis?
Jeg fokuserer vanligvis på kjøkkenet. Jeg liker å omorganisere skapene og gjøre alt ryddig igjen. Det føles tilfredsstillende å se alt komme sammen. Jeg kan forestille meg. Kjøkkenet er et så viktig rom i hvert hjem. Hvordan hjelper faren din under rengjøringen? Faren min håndterer ofte tunge løft. Han flytter møbler og hjelper til med å få tilgang til områder som er vanskelige å nå. Hans styrke er uvurderlig i løpet av denne tiden. Det høres ut som en ekte teaminnsats. Finner dere alle glede i denne tradisjonen, eller er det mer et ork? I utgangspunktet føles det som et ork, spesielt når det er på tide å komme i gang. Men når vi begynner, deler vi ofte latter og historier, noe som gjør prosessen hyggelig. Det er nydelig. Det høres ut som en fantastisk måte å knytte bånd til familien mens du utfører en oppgave. Har du noen spesielle rengjøringsritualer? Det gjør vi. For å gjøre det morsommere, spiller vi ofte musikk i bakgrunnen. Og synge med mens du rengjør får alt til å føles lettere. Musikk kan faktisk forvandle en verdslig oppgave til noe hyggelig. Har du en bestemt spilleliste du liker å bruke? Ja, vi lager ofte en spilleliste fylt med våre favoritt-optimistiske sanger. Det gir oss energi og holder humøret høyt når vi renser. Det er en fantastisk idé. Det er flott at familien din har funnet måter å gjøre rengjøring til en positiv opplevelse. Absolutt. Når vi er ferdige, belønner vi oss vanligvis med et spesielt måltid eller dessert for å feire vårt harde arbeid. Det høres ut som en velfortjent godbit. Hva er ditt favorittmåltid å nyte etter en dag med dyp rengjøring? Jeg elsker hjemmelaget pizza. Det er morsomt å lage, og vi kan tilpasse det med favorittpåleggene våre. Hjemmelaget pizza høres herlig ut. Det oppmuntrer også til teamarbeid i kulinarisk forstand. Lager dere alle deigen fra bunnen av? Ja, det gjør vi! Å lage deigen er en del av moroa. Alle spiller inn, og det blir en familieaktivitet. Det ser ut til at rengjøringstradisjonen din fremmer ikke bare et rent hjem, men også sterke familieforbindelser. Jeg tror det. Hvert år styrker det båndene våre og skaper varige minner. Det er virkelig vakkert, Anna. Tradisjoner som dette bidrar til en følelse av tilhørighet og samvær. Jeg er enig, John. Jeg verdsetter disse øyeblikkene vi deler, og jeg ser frem til å fortsette denne tradisjonen i mange år fremover. Takk for at du delte denne nydelige historien om familietradisjonene dine, Anna. Jeg synes det er inspirerende å se hvordan rengjøring kan bli en herlig opplevelse. Leksjon 3. Ekteskapets skiftende landskap. God ettermiddag, Anna. Det er fantastisk å se deg igjen. Hvordan har dagen din vært så langt? God ettermiddag, John. Dagen min har vært ganske interessant, takk for at du spør. Jeg har forsket på ekteskapslover i forskjellige stater. Det høres fascinerende ut. Hva fikk deg til å fordype deg i temaet ekteskapslover? Jeg lærte nylig at ekteskapslovene kan variere betydelig fra stat til stat. For eksempel, det var også lettere å gifte seg i Nevada enn i noen andre stater. Det er virkelig spennende. Jeg har hørt at Nevada, spesielt Las Vegas, er kjent som verdens bryllupshovedstad. Hva gjør det så tiltalende for par? Mange par velger Nevada for sin enkelhet og bekvemmelighet. Staten har en strømlinjeformet prosess for å skaffe ekteskapslisenser, ofte med færre krav.
Det forenkler absolutt prosessen. Har du kommet over noen interessant statistikk relatert til ekteskap i Nevada? Ja, jeg fant ut at over tid strømmer mange par til Nevada for raske seremonier. Byer som Las Vegas tilbyr mange bryllupskapeller og arenaer som passer til alle preferanser. Las Vegas er også kjent for sine tematiske bryllup. Har du oppdaget noen unike temaer som par velger? Absolutt. Noen par velger bryllup med Elvis-tema, mens andre foretrekker mer tradisjonelle seremonier i fantastiske utendørs omgivelser. Disse unike temaene gir absolutt et snev av spenning til opplevelsen. Tror du det enkle ekteskapet i stater som Nevada påvirker langsiktige forhold? Det er et tankevekkende spørsmål. Mens bekvemmelighet kan tiltrekke par, ekteskapets levetid avhenger ofte av faktorer som kommunikasjon og delte verdier. Jeg er helt enig. Det er avgjørende for par å etablere et sterkt fundament uavhengig av hvor de gifter seg. Er det noen andre stater som er kjent for milde ekteskapslover? Ja, stater som California og Alaska har også relativt enkle prosesser. De tilbyr forskjellige alternativer, for eksempel forskjellige typer seremonier og offiserer. Det er godt å vite. Det ser ut til at det enkle å gifte seg har utviklet seg gjennom årene. Hvilke endringer har du observert når det gjelder samfunnsholdninger til ekteskap? Det har skjedd et merkbart holdningsskifte. Flere par venter lenger på å gifte seg, og mange er fokusert på å bygge karrierer eller reise først. Det gjenspeiler de endrede prioriteringene i det moderne samfunn. Det fremhever også hvordan personlige valg påvirker ekteskapsinstitusjonen. Egentlig. Dessuten, vi er vitne til en mer inkluderende definisjon av ekteskap, anerkjenner forskjellige forhold og familiestrukturer. Denne fremgangen er prisverdig. Det fremmer en følelse av aksept og respekt for individers valg. Jeg tror at kjærlighet bør feires i alle dens former. Har du noen gang forestilt deg hvordan du ser for deg ditt fremtidige ekteskap? Jeg har tenkt på det. Jeg ønsker å ha et bryllup som gjenspeiler både min partners og mine verdier, kanskje i en rolig utendørssetting. Det høres nydelig ut. En meningsfull seremoni kan skape varige minner. Hva vil du prioritere når tiden kommer? Jeg ville prioritere åpen kommunikasjon og delte mål med partneren min. Jeg tror disse elementene er grunnleggende for et vellykket ekteskap. Disse egenskapene er essensielle. Det er oppmuntrende å diskutere dette emnet med deg, da det avslører de forskjellige dimensjonene i forhold. Takk, Anna. Jeg setter pris på din innsikt og refleksjoner om denne transformative reisen. Leksjon 4. En kulinarisk utflukt. God ettermiddag, Anna. Jeg håper dagen din går bra. Er du klar for utflukten vår? God ettermiddag, John. Ja, jeg er spent. Jeg har gledet meg til denne turen. Jeg er glad for å høre det. Mens vi forberedte oss, lurte jeg på, skulle vi ta med vår egen lunsj, eller spise der? Jeg foreslår at vi tar med våre egne smørbrød og tar en piknik. Det gir mer fleksibilitet, og vi kan velge våre favorittingredienser. Det er en fantastisk idé! Å tilberede våre egne smørbrød ville virkelig være hyggelig. Hvilke ingredienser planlegger du å inkludere? Jeg skal lage en klassisk kalkun- og ostesandwich med salat og tomat. Jeg tror disse smakene utfyller hverandre godt. Det høres deilig ut. Jeg kan lage en grillet grønnsakssandwich med hummus. Det vil være næringsrikt og mettende.
En grillet grønnsakssandwich høres herlig ut. Vi bør også pakke litt snacks for å utfylle lunsjen vår. Egentlig. Jeg kunne ta med litt frukt, for eksempel epler eller druer. De gir forfriskende snacks på en varm dag. Perfekt! Jeg kan også ta med noen chips eller kjeks for litt crunch. Du har en evne til å planlegge måltider. Jeg er sikker på at piknikken vår vil være både tilfredsstillende og hyggelig. Takk, John. Jeg tror at å dele et måltid utendørs gir opplevelsen en spesiell sjarm. Helt enig. Å spise midt i naturen forbedrer ofte smaken av mat, noe som gjør den mer minneverdig. Apropos å forbedre opplevelsene, har jeg vurdert å ta med en bærbar høyttaler. Vi kan nyte litt musikk mens vi spiser. Det er en fantastisk idé. Bakgrunnsmusikk kan skape en hyggelig atmosfære under piknikken vår. Ja, jeg foreslår at du lager en spilleliste med favorittsangene våre. Det vil holde humøret høyt gjennom dagen. Jeg vil gjerne hjelpe med det. Å kombinere god mat og god musikk vil gi en perfekt utflukt. Nøyaktig! I tillegg til maten gleder jeg meg også til å utforske området. Jeg hører at det er flotte stier å gå. Ja, jeg har lest om disse løypene. De tilbyr vakker utsikt og sjansen til å få kontakt med naturen. Jeg er ivrig etter å ta inn naturen. Det vil gi en fantastisk kontrast til våre travle daglige rutiner. Absolutt. Å tilbringe tid utendørs kan være veldig forfriskende og revitaliserende. Det hjelper oss å sette pris på skjønnheten rundt oss. Jeg er enig. Etter lunsj bør vi definitivt utforske disse stiene. Jeg tror det vil bli en tilfredsstillende opplevelse. Ja, og det vil også være en fin måte å forbrenne noen av kaloriene fra våre deilige smørbrød. Nettopp! Det handler om balanse. Jeg opplever at utendørsaktiviteter ofte gir meg energi resten av dagen. Godt sagt, Anna. Jeg er spent på dette eventyret, og jeg gleder meg til å nyte piknik og tur. Takk, John. Jeg tror det blir en herlig dag fylt med god mat, god musikk og flott selskap. Jeg kunne ikke være mer enig. La oss fullføre forberedelsene våre, og vi skal ut på vår kulinariske utflukt. Leksjon 5. En reise til forståelse. God ettermiddag, Anna. Jeg håper du har en fantastisk dag. God ettermiddag, John. Takk skal du ha. Dagen min har vært ganske produktiv. Jeg har tenkt på noen viktige temaer i det siste. Det høres spennende ut. Hvilke emner har okkupert tankene dine? Nylig har jeg tenkt på viktigheten av kommunikasjon i forhold. Det er viktig for å forstå hverandre. Jeg er helt enig. Tydelig kommunikasjon er grunnlaget for ethvert sunt forhold. Hvilke spesifikke aspekter av kommunikasjon fokuserer du på? Jeg tror det er viktig å etablere gjensidig respekt, spesielt når man diskuterer vanskelige temaer. Sikker, la oss først bli enige om å behandle hverandre med respekt gjennom hele prosessen. Det er et utmerket poeng. Respekt fungerer som et veiledende prinsipp når du navigerer i utfordrende samtaler. Hvordan foreslår du at vi sikrer at denne respekten forblir intakt? Jeg synes det er viktig å lytte aktivt. Ved å gi hverandre plass til å uttrykke tanker og følelser,
kan vi fremme et mer forståelsesfullt miljø. Aktiv lytting kan virkelig gjøre en forskjell. Det viser at vi verdsetter hverandres perspektiver. Har du møtt noen teknikker for å forbedre aktiv lytting? Ja, en teknikk er å omskrive hva den andre personen har sagt før han svarte. Dette tydeliggjør ikke bare forståelsen, men viser også at vi virkelig er engasjert. Det er en verdifull strategi. Det oppmuntrer til åpen dialog, samtidig som misforståelser minimeres. I tillegg kan det være nyttig å unngå å forstyrre hverandre. Absolutt. Avbrudd kan føre til frustrasjoner og avspore samtalen. Å være tålmodig og la den andre personen fullføre tankene sine er viktig. Tålmodighet er viktig. Det formidler at vi virkelig er interessert i hva den andre personen har å si. Hvilke andre elementer tror du er viktige for å opprettholde respekt? En viktig faktor er ikke-verbal kommunikasjon. Kroppsspråk og øyekontakt kan i stor grad påvirke hvordan ordene våre mottas. Det er innsiktsfullt. Positivt kroppsspråk kan forbedre budskapet vårt og fremme tillit. Har du noen gang opplevd en situasjon der ikke-verbale signaler endret samtalens tone? Ja. Jeg hadde en gang en diskusjon der den andre personen virket distrahert og lukket av. Det fikk meg til å føle meg undervurdert, noe som påvirket samtalen. Det er uheldig. Det fremhever hvor viktig det er å være både til stede og oppmerksom under diskusjoner. Hvilke strategier tror du kan bidra til å opprettholde respekt selv under uenigheter? Jeg tror det er viktig å fokusere på problemet i stedet for å angripe personen. Å bruke jeg-uttalelser kan bidra til å uttrykke følelser uten å legge skylden. Det er en utmerket tilnærming. For eksempel å si, jeg føler meg frustrert, når, i stedet for, du gjør meg alltid frustrert, kan endre hele dynamikken i samtalen. Nettopp. Det oppmuntrer til en konstruktiv dialog, i stedet for å eskalere spenninger. Vil du si at disse prinsippene også gjelder diskusjoner utenfor personlige forhold? Absolutt. Enten i profesjonelle omgivelser, eller med venner, respekt og tydelig kommunikasjon er avgjørende for effektive interaksjoner. Jeg er enig. Denne forståelsen kan føre til dypere forbindelser og mer harmoniske forhold generelt. Takk for at du delte tankene dine, Anna. Denne innsikten er virkelig verdifull når vi navigerer i samspillet med andre. Gleden var min, John. Jeg ser frem til å bruke disse prinsippene i samtalene mine og lære av hver erfaring. Sammen kan vi dyrke en kultur av respekt og forståelse i våre diskusjoner, både nå og i fremtiden. Leksjon 6. Fruktene av vårt arbeid. God ettermiddag, Anna. Det er deilig å se deg. Hvordan har du hatt det siden vi snakket sist? God ettermiddag, John. Jeg har hatt det ganske bra, takk skal du ha. Jeg er ivrig etter å oppdatere deg om prosjektet vi diskuterte. Jeg er nysgjerrig på å høre om det. Har du sett noen resultater ennå? Ja, vi har hatt flere kundehenvendelser siden vi implementerte vår nye markedsføringsstrategi. Det ser ut til å resonere med målgruppen vår. Det er fantastiske nyheter. Økte henvendelser er ofte et tydelig tegn på at folk er interessert i tilbudene våre. Nøyaktig. Vi har fokusert på å forbedre vår tilstedeværelse på nettet, og det ser ut til å lønne seg. Hvilke spesifikke strategier fant du mest effektive for å generere disse henvendelsene? Vi forbedret vårt sosiale medieengasjement ved å legge ut regelmessige oppdateringer
og interaktivt innhold. I tillegg brukte vi målrettede annonser for å nå potensielle kunder mer effektivt. Det høres ut som en solid tilnærming. Å engasjere seg med kunder på sosiale medier kan bygge tillit og skape lojale følgere. Ja, og vi oppfordret også til brukergenerert innhold. Dette ga autentisitet til merkevaren vår og viste frem virkelige opplevelser fra våre kunder. Flott idé! Folk stoler ofte på fagfelleanbefalinger mer enn reklamemateriell. Hvilke tilbakemeldinger har du fått fra kunder? Mange kunder har uttrykt takknemlighet for vår transparente kommunikasjon og personlige svar. Det ser ut til å få dem til å føle seg verdsatt. Det er viktig. Å bygge et forhold til kunder kan føre til langsiktig lojalitet og gjentatt virksomhet. Absolutt! Vi organiserte også et lite salgsfremmende arrangement, som tillot oss å få kontakt med kunder ansikt til ansikt. Et personlig preg kan være veldig virkningsfullt. Hvordan gikk arrangementet? Det gikk bemerkelsesverdig bra. Mange lokale innbyggere deltok, og vi fikk positive tilbakemeldinger på produktene våre. Det var en fantastisk mulighet til å vise frem merkevaren vår. Jeg kan forestille meg hvor givende det må ha vært. Personlig interaksjon kan skape varig inntrykk. Egentlig. Mange deltagere uttrykte interesse for våre kommende produkter, noe som er oppmuntrende for oss. Det høres ut som om du har lagt et sterkt grunnlag for fremtidig vekst. Har du noen planer om å fortsette å utvide denne innsatsen? Ja, vi vurderer å være vertskap for flere arrangementer og delta i samfunnsoppsøkende arbeid. Vi ønsker å styrke vårt forhold til lokalsamfunnet. Det er en klok beslutning. Samfunnsforbindelse driver ikke bare salg, men forbedrer også merkevarens omdømme. Videre undersøker vi partnerskap med lokale virksomheter. Samarbeid kan forsterke rekkevidden vår og introdusere oss for nytt klientell. Det er en strålende strategi. Samarbeid kan skape synergier som kommer alle involverte parter til gode. Jeg tror det. Målet vårt er å etablere oss som et pålitelig merke samtidig som vi får en positiv innvirkning i samfunnet vårt. Visjonen din er beundringsverdig. Jeg er imponert over din proaktive tilnærming til vekst og kundeengasjement. Takk, John. Oppmuntringen din betyr mye. Jeg tror at suksess kommer fra engasjement og et genuint ønske om å betjene kunder. Godt sagt, Anna. Jeg er spent på å følge reisen din og utviklingen i prosjektet ditt. Takk, John. Jeg gleder meg til å dele flere oppdateringer med deg. Sammen kan vi fortsette å utforske måter å forbedre vår innsats på. Jeg venter spent på din neste rapport. Din entusiasme for arbeidet ditt er virkelig inspirerende. Leksjon 7. Musikken i våre liv. God ettermiddag, Anna. Det er en glede å se deg igjen. Hvordan har dagen din vært? God ettermiddag, John. Det er flott å se deg også. Dagen min har vært ganske hyggelig, spesielt siden jeg har utforsket forskjellige musikksjangere. Det høres fascinerende ut. Musikk er en så kraftig uttrykksform. Hvilke sjangere har du hørt på i det siste? Jeg har nylig fordypet meg i hardrock-musikk. Energien og lidenskapen i sangene fanger oppmerksomheten min. Hard rock har virkelig en unik lyd. Jeg beundrer hvordan den kombinerer kraftig vokal med intense gitarriff. Har du noen favorittband?
Ja, jeg liker å høre på band som Led Zeppelin og AC/DC. Musikken deres har stått tidstesten, og liveopptredenene deres er legendariske. Disse bandene er ikoniske. Deres innflytelse på musikkbransjen er ubestridelig. Har du noen gang deltatt på noen konserter? Jeg deltok på en konsert i fjor sommer, og det var spennende. Å oppleve musikken live legger til en helt ny dimensjon til den. Jeg kan bare forestille meg. Det er noe spesielt med atmosfæren på liveopptredener, spesielt innen rockemusikk. Absolutt! Imidlertid har jeg også lagt merke til at noen mennesker spesialiserer seg på countrymusikk. Det er interessant hvordan musikk gjenspeiler våre forskjellige preferanser. Egentlig. Countrymusikk har en rik fortellende tradisjon som resonerer hos mange. Artister som Johnny Cash og Dolly Parton forteller overbevisende historier gjennom sangene sine. Det gjør de! Noen foretrekker radiostasjoner som bare inneholder countrymusikk. Det skaper en følelse av fellesskap blant fansen. Det er en fantastisk observasjon. Musikk bringer ofte mennesker sammen, tilbyr en felles opplevelse og felles grunnlag. Ja, å utforske forskjellige sjangere kan noen ganger føre til overraskende funn. Jeg hørte nylig på en blanding av rock og country som jeg syntes var spennende. En fusjon av sjangere kan føre til innovative lyder. Det er spennende å se artister eksperimentere og skyve grensene for tradisjonell musikk. Jeg er enig. Musikk utvikler seg over tid, og det er fantastisk å være vitne til den utviklingen. Hvilken sjanger liker du personlig mest? Jeg har et mykt punkt for jazz. Improvisasjonen og kompleksiteten til jazzmusikk fengsler meg. Det gir en helt annen lytteopplevelse. Jazz er rik på følelser og kreativitet. Det lar også lyttere sette pris på hver musikeres unike talent. Nøyaktig. Jeg liker hvordan hver forestilling kan være forskjellig, noe som gjør hver opplevelse frisk og spennende. Musikk har virkelig kraften til å fremkalle følelser og provosere tanker. Det resonerer med oss på så mange måter. Det gjør det. Jeg tror at deling av musikalsk smak kan føre til meningsfulle samtaler og forbindelser. Ja, det er interessant hvordan våre preferanser kan utløse diskusjoner om bakgrunnen og erfaringene våre. Takk for at du deler innsikten din om musikk, Anna. Det er alltid opplysende å diskutere noe så universelt, men likevel personlig. Leksjon 8, Mixology Magic. God kveld, Anna. Det er en glede å se deg igjen. Hvordan har dagen din vært? God kveld, John. Dagen min har vært ganske produktiv, takk skal du ha. Jeg har eksperimentert med noen nye drikkeoppskrifter. Det høres spennende ut. Hva slags drikke har du jobbet med? Jeg har nylig begynt å utforske cocktailer. Jeg fokuserte på en enkel, men klassisk kombinasjon. Rom og brusvann. Rom og brusvann høres enkelt nok ut. Hva er prosessen for å tilberede den drikken? Det er relativt greit. Først må du samle de nødvendige ingrediensene. Rom av god kvalitet, fersk brusvann og is. Utmerket. Jeg antar at kvaliteten på rom påvirker smaken av cocktailen betydelig. Nettopp! En jevn rom vil forbedre drikkens smak. Jeg foretrekker en lys eller hvit rom for en forfriskende smak. Det gir mening. Hvordan setter du vanligvis sammen drikken?
Først fyller jeg et glass med is. Deretter heller jeg inn ønsket mengderom, vanligvis omtrent 1,5 gram. Det høres rimelig ut. Hva kommer videre etter at rommen er i glasset? Deretter fyller jeg glasset med brusvann. Jeg syns at omtrent 3 gram fungerer bra for å balansere smakene. Flott! Hva med pynt? Legger du til noe ekstra for å forbedre drikkens presentasjon? Ja, en skive sitron eller lime gir en levende pynt. Det tilfører en smakfull aroma som kompletterer rom perfekt. Det er et utmerket preg. Å servere den med pynt løfter den generelle opplevelsen. Har du andre varianter du liker? Absolutt. Noen ganger legger jeg til en skvett fersk fruktjuice, som ananas eller lime, for et ekstra smaksutbrudd. Det høres herlig ut. Disse fruktige notatene må gjøre drikken enda mer forfriskende. Egentlig. Jeg liker å eksperimentere med forskjellige smaker for å oppdage nye kombinasjoner. Mixology kan være ganske kreativ. Jeg er enig. Å lage cocktailer er som kunst. Hver drink kan fortelle en historie gjennom ingrediensene og presentasjonen. Godt sagt, John. Det er fantastisk å utforske hvordan forskjellige elementer kan harmonisere i en enkelt drink. Har du vurdert å arrangere en cocktailkveld med venner for å vise frem kreasjonene dine? Jeg har tenkt på det. Det ville være morsomt å introdusere dem for favorittoppskriftene mine, mens du nyter selskapet deres. Det høres ut som en fantastisk idé. Det kan være en engasjerende opplevelse der alle lærer og prøver noe nytt. Nøyaktig. Jeg tror det fremmer forbindelse gjennom delte opplevelser. I tillegg, hvem liker ikke en god cocktail? Alle liker en god cocktail. Jeg gleder meg til å se hvilke andre oppfinnsomme drinker du kommer opp med. Takk, John. Jeg setter pris på entusiasmen din. Kanskje du kan bli med meg i et av disse cocktaileksperimentene? Jeg vil gjerne bli med deg, Anna. Å blande drinker høres ut som et morsomt og deilig eventyr. Fantastisk! Jeg er sikker på at vi vil lage noen bemerkelsesverdige sammensetninger sammen. Jeg venter spent på mixologiventyret vårt. Det er garantert en hyggelig opplevelse fylt med kreativitet.